ting vi har kjørt nå, cirka. Vi har kjørt snart 2 timer. 1,55. Ja, 1,55 minutter, og vi rundt 40 minutter fra Kristiansand. Vi på vei, vi jo på Sørlandet nå. Og vi skal inn og se på noen forskjellige anlegg. Nå har ikke jeg fått hele oversikten på det grannet, men vi skal innom Møvik også, som blir sikkert en av de siste plassene, tenker jeg. Men det Hamresanden, var det ikke det neste var? Vi skulle møte den der klokka 8.40. Eller i hvert fall være der da. Og da det vel rett til siden av dyreparken. Nei, I hvert fall, jeg ikke kjent nede her, så da blir det å følge de instruksene, og så ta det derifra, tenker jeg. Nei, ja, mistaklig fylke. Dyreparken, 1,2 kilometer, men det skal ikke da. men at du sa det var to... To maskiner på, ja. Og en mannskap. Ja, for da jeg så den ene kjørte forbi for et par uker siden, da var det... Ja. Løp, vet du, og da det lettere å se. Ja, det nesten her eneste tid jeg går med å se på dette det som før 7. mai da. Det noe man må begynne å kikke på, de man skal finne ut av senere en eller annen gang. Jeg vet ikke hva slags flygjengde de gikk ned der, men de gikk i hvert fall ned et fly under krigen der, et engelsket, om det var Lancaster eller hva. Det var en sånn svært bombefly i hvert fall, tror jeg det. Ja, jeg ikke så heller interessert i fly. Historie, selv om vi har mange av de deler. Men da du helt nede til minste... Da rett frem. Opp til høyre, deretter vil du se reisemålet til venstre. Så det også det... Det forresten sånn gammelt sånn der... Så der et gammelt hus, ja. Fortsett rett frem. Det var litt spesielt. Ja, gammelt, det faen, gamle porselen, så er det glatt. Ja. Porselens... tuppene som fredag nå. Polakene helt vilde etter det. Ja. Så her det sånn lett blanding av tyske brakker, norske førkrigshus, 60- og 70-tals arkitektur og litt sånn... Reisemålet er til venstre. Hvor skal vi parke igjen? Man parker her, se, hvis det ikke er en sånn... Eller kanskje bort med det gule huset der borte, kan vi se. Det faktisk et gammelt sånn tysk transformatorhus for lading og ubåt. Men det det som forsvaret har nå. Ja. Forsvaret har litt aktivitet. Nei, vi har noen lager her. Jeg ser det står vakthold og at det godt. Du har sett Espen inn der, da. Ja, ikke sant. Han har jo kanskje en av grunnen at det blir skritt, da. Han hadde jo kanskje tatt med seg vinkelkudet her neste gang, da. Og så leide seg et hotellrom. Ja. Spieren. Og så bare smid sånn, ja. Ja. Her har porten vært, da.
Du øyet ut av siden de har sånn da. Det har vært doble fort her, ja. Oi, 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 for å sluse du. Ja. Ja. Nei, det er akkurat. Det er ikke noe som jeg har sett før i hvert fall, helt sikkert. Tenk deg folk. Nå har vi filmet det. Stille solid. Det er kult, bare gjøre det så enkelt så tøft det ble. Det var jo stilen der på 1890-hålet. Ja. Der er det jo ikke med trapper opp. Dette her, hva er det? Det er det, ja. Ammunisjons. Ja, det er ammunisjonslaget. Ja, det er hvordan det? Ja. Men sånn at ute i tverdagen så er det så veldig mye. Det er veldig mye av de. Innspekt. Rull. Vi er jo for det vi har kabler og alt sammen, det. Ja, og så er det jo hvis de større nisjen kan være ammunisjonskasse, håndgranater. Ja, jeg tenker på hele veien så er det burt oppe, og så nede, og så er det oppe, sånn sett. Det er sånne kabler. Ja. Ja. Dette er jo en av disse, en av to 65 mm stillinger da. De satt opp her på 1890-tallet. For å beskytte, eller beskytte fjorden her. For her var jo planlagt en mobil. Kombinerbart mine her. Vi kunne sprenge ut og få den bunkeren slutt og se lenge ned. Ok. Vi hakk. For her, hele Marika skulle jo være en sånn flåtehavn da, på den norske marinen før Første verdenskrig. Så her var her disse panserskipene og sånt lå. Ja vel, Eidsvoll og, ja. Og den gjengen der var også. Yes. Ja. Så de tilhørte her nede. Ja. Spennende. Interessant. De hakka opp på muren der, de som var utover der. Ja, det er ikke grader det. Det er bare på den ene siden her, ser du. Har vi hørt. Men her er det tre. Tre hakk, eller? Det er litt betalende. Ja. Ja, den ligner på den på Borgstad, men den er mye, mye tjukkere. I hvert fall ikke det. Herman, han spurte om de tre hakkene. De hakka der, om det kan være noe stopping for kanonen, eller? Det er et godt spørsmål, det vet jeg faktisk ikke. Ja, for jeg bare sier det på tre stykker, og det er ikke... Ja, det kan være noe med sikte, eller sånn... Eller her er det en bolt, her er det en bolt. Ja, det kan være for kamuflasjenett, noe som tyskerne kanskje har kan brukt på etterkant, da. Men å bygge den stillingen her, så har jo ikke den en annen misjon enn kun å beskytte basen. Ja. Ja. Så det er en ren basebeskyttelse, det er. Ja, ja. Vi kommer til en måte det eksterne beskyttelse lenger ute. Ja, ja, den ytre punktet. Men jeg tenker på sånn, hvis de slipper på, så er dette er det siste. Det er såkalt bestrykningsbasier. Ja. For dette er minefeltet de hadde kameraen her ute. Men innover der nå, det er her er inn, og det er ikke noe ut. Nei, dette er kun en som er inn i Tottasjonen. Derfor også logikken vil anta. Det er for å se etter båter og fly, eller? Nei, det er for å lede inn for disse to kanonene. Ja, for en kanon oppå der. Den er dessverre stengt av, da, men vi kan jo gå rundt og se på inngangspartiet hvis det er noe interesse. Jo, jeg kan ta og se om det går an. Så den er stengt av den, ja? Ja, det gjør den sveisen. Ja. Det er en liten lappe reisen der jeg har, da. Det er dine. Ja, hvor var det porten? Her var porten her. For å drømme den oppe. Her. Yes. Vi får til plagerhåler. Ja, da er det bare å gå. Det var moro. Og en bombefly, ja. Bombefly, ja. Lopp var fullt. Ja, det må jeg si. Her har vært litt tidligere. Ja, hvis dere har flott å få litt ledd ut på noen gang. Jeg skal ta med sekken. Se da. Det lyset ligger ned her. Følger vi oss her som bygger. Dette her skulle jeg fikk åpne tidligere, for å si det sånn. Det har kanskje litt å si for meg, hvordan du skal gjøre ting i treinene tidligere og sånn, da. Nå har vi den døra her. Den er tjukk, den døra der, ja. Ja. Den døra her har klappet av litt hjelpemålis. Før du utsatt det. Det er ikke noe mer enn det kommer til å videre opp, men... For dere som vil opp på åpne, så er det klart ikke. Jeg står over den her også.
Ja. Sen utfyllingen av måten der, den helt fantastisk. Den kan... Det jo presisjon også. Ordnet med seg. Ja. Det livret der ble så stor der nede, ja. Ja, du kikket rett ned på plassen der. Ja, men det den som trakta. Ja, det den lille som så. Så den store på toppen. Nei, det ikke noe mer enn det. Nei, det ikke noe mer. Det bare det, da. Ja, det er fjernet den trappa som gikk om her, vet du. Trappa som gikk over? Det gikk jo en trappa og en stig opp her. Ja, var det liksom en jernstigende bølger? Åja, ja, ja. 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 Ned mot kanonstillingen, ja. Og så kan du se ut mot fjorden. Da er det. Enda en sted. Ja, det jo en sånn 60... Ja, ja, det en sånn foreldre hvor du så her. Ja, noen gjør noen Ja, det står TV. Kanskje TV-båten står... Ja, så står det gøy. Jeg synes det Det var sveisa siden da, Mark. Det var sveisa fast på siden der. Det var jo spett uten å si at sveisen ikke er god, men vi gammel så slett. Jeg har ikke gjort det. Ja, ja, ja. Det er det her, det er ikke noe med riket. Det er jo sveisen. Vi har jo tatt den her. Ja, det er en laks elva her, hele fjorden her, men det er en skikkelig knunk. Ja. Det er det som er morsomt å se. Ja. Det er det større... Vestfold har det vært noe veldig der, da. Det er også et veldig stort spekt i Vestfold. Ja, jeg har hatt noen ture der, da. Ja. Det er jo snakk om... Vi skulle jo prøve nå i november, 7. eller november. Ja. Var det jo snakk om vi skulle ha vært på... Oppe på det fortet som er lagt ned. Men han... Ja, og Bonnefort. Ja, er det ikke det, da? Som han er eldre karen, men han var ferdig da, for i år. Nå forbi den der... Kjørte litt godt helt opp, videre. Nå trapper opp der, ja. Vi får kikke det etterpå, da. Den ideen her, så ble laget en gang på Stahus 17 Steinøks. Det er jo tyskland. Ja, det går på hjul. Det går faktisk på hjul, altså. Så kanonen ble flyttet her allerede 2 måneder etter min april. Så her var det ikke noen kanoner under hjul. Ja, for jeg hadde ikke noe behov for den der borte. Nei, ikke her. Sånn der, ja. Se her, her har du noe. Her må jeg nesten sette opp den der... Da må vi nesten sette opp det der timelapse-kameraet og la det gå. Ja, så bruker du den foten til det. Her hadde du bladet et eller annet. Ja, se her har du med. Det er bak den. Den var jo litt over, større over, men den er jo blitt revet ned. Du hadde en lyskast ute på den der holden der ute. Der, ja. Men du ser med det utedaten der, eller? Ja, utover? Det er den stedet. Ja. Og så ser du den der valen du ser, det er Oddrøya. Ja.
Ja, på baksiden der? Eller den første? Nei, det det hele øya, hele øya. Du ser diakonsiloen der, da. Ja. Det hele øya der. Det den vi var på? Ja. Riktig, riktig, riktig. Så, så det jo hele den... Det hele området fort. Så hvis vi får tid etterpå nå, skal vi ta studien kanskje. Fly rett i huet, noe sånt. Nå tar jeg en timelapse, og så går vi herfra om en kvarter, tenker jeg. I hvert fall neste post. Litt spennende når det er. Ja, den står den veien forløpig. Den jobber seg sånn gradvis. Der, så gikk vi inn i skaven, ja, så kom vi ut på en odde, så det må jo være enten, vi har ikke vært så langt ute for det var jo kvelden, ser du? Ja. Så vi har vært på den første skrått ned for største masken der, sånn, ikke? Ja, ok. Ja. Det er noen anlegg der oppe, ja. Men ned av vannkanten, altså, vi gikk jo nedre veien, vi gikk fra forlegningen, og så gikk vi bort, og så bra. Det var ikke under en sånn stor sånn brusnikk og under et hjul. Den har stått en kanon for. Den har blitt pusset opp i siste. Dette er bygd en gang. Dette er Norges første, alle igjen, Norges første luftstasjon. Ja, for den... Det er utrolig synd at ikke det er merket alt med sti og... For den er jo pusset opp. Da synes jeg er rart at de har malet og sandblåst og gjort den der i stand, og så står den inne her for ingen ser. Du burde egentlig åpne opp den veien. Den burde jo åpne opp i skuddposisjon, i hvert fall lage et sånt fjollete bilde, da. Ja. Ja, siste reisen han var, kanskje. Det er noe tilsvarende grønn i nærheten, men mange den bygde opp. Ja. Jeg synes den der passer akkurat å se på, ja. Det her var sånn ammunisjonsbunke. Lager. Da ser det sprekt godt inn her. Det her er fra første verdenskrig, ja. Ja. Jeg tror ikke den står veldig lenge. Nei. Den ser i hvert fall dårlig forfatning ut. Her borte skal den komme ned til denne kommandobunken. Ja, den lyskassavstillingen du snakket om, er det der den å se på, eller? Det er bare en plakting rett bak oss. Ja, ok. Ja, men at... Jeg må ta det her. Der, ja. Jeg må bare gå rundt andre veien, altså få sett den. Ja. Jeg skal gå inn her en gang, kanskje ikke. Ser ikke mye trygg ut. Jeg tar ikke hansen. Får du tann med tang i hjulet, det. Det var ikke bra. Fuglene er aktive. Den var åpen. Det var ikke mørkt, nei. Det var i hvert fall mye bedre forfatning enn den andre. Det var noen filter. Steiner.
Nå var jeg inn en tur. Jeg er svettende tur i gang. Nå ligger den. Da faller vi renner helt ned. Sånn på selv bare. Ja, da var jeg ned. Bunker fra første verdenskrig. Det er ikke noe hverdagsmat. Vi har masse dyrte batteri antageligvis. Ja, ja, det er 3/4 igjen. Vi får denne mimma på det kameraet der. Det er sånn... klassisk transformatorstasjon. Jeg har ikke sett den typen der før, altså. Men den er jo sånn... Den ble ligget på den gang. Dette er Markens gate, dette er Hovedgata, altså. Av Karl Johan, da. Så vi skal bare ned en gate til her. Jeg tenker på, nå begynner jeg... Ja, vi lå jo på hotellet nede ved havnen, da. Ja, ok. Så litt rett frem. Vi skal ut til venstre her borte med... Ja. Det bygget der, det er nok de har brukt, jeg tenker. Kaledonen Hotel, eller noe her jeg har til å spise. Jo, det ligger rett bak der ja. Vi passerer her. Den bygningen rett frem der. Den gule. Gule, ja. Gulbrynn der. Det er denne togbygningen. Ja, det var akkurat det jeg synes det så ut som. Skal vi bare, skal vi se, nå er det jo litt omkjøring. Skit nå. Ja. Skal vi se. Vi skal bare rett frem, ja. Ja, Olofs Bratte, som de kalte det. Ja. Og så var det, den sto i veien for denne veien da. Så plutselig... Der er det en åpning, ja. Ja, der, ja. Plutselig brant hele bygget ned, bare også kort igjen på denne veien. Skal vi opp der? Sånn, snart ikke så mye strøm igjen her. Her var det jo fredelig, her var det langt ned. Er det faktisk kanoner her da? Men er den kommando-bunkers der? Eller er det skyttegreiene forsvarsoperativ? Den er i bruk av forsvaret, den der radio-delen. Ja, den er det. Er det ikke mer tørt utenfor der da? Eller er det? Ja, jeg vet ikke. Bare ta noen bærepåser under dem av det. Nei, det var litt størrelse på den der, ja. De er jo pyramidensmessig på Flekkerøya. Ja. Den er bare satt ut, altså sittet fra herfra, så ut på Flekkerøya, opp i to pyramidene. Ja. Hvor lenge sto de her da? Fra før krigen. Ja. De sto der sikkert 20-30 år. Ja, det ble satt opp på tyskerne? Nei, altså på Flekkerøya så ble det gjort det. Men så ble de kanonene stående der ute frem til 50-tallet før de ble stått. Dette er fortet her. Det greiene her, ja. Det ble bygd rent på tysk grans i siden. Nei, dette var norsk. Begynte på norsk her også? Ja, det begynte allerede på 1600-tallet, 1700-tallet. Åja, oh, ok. Ja, men kanonene, var de norsk bygde? Ja, det er franske egentlig. Er det franske, ja. Som de kjøpte, ja. Norske staten kjøpte fra Frankrike. Ja. Og England også var jo... Og så ble de fraktet ut dit da, med båt eller noe? Ja, først ble de satt her på, ja. Ja, på i 19... Hvis jeg hadde stått med her da, 1904, ja. Ja. Og så ble de under, etter krigen ble de disse flyttet. Det må jo veie noen tonn igjen, ja, skal jeg se. Bare prosjektilet veide 142 kilo. Så det må jo ha veid... Men da krigen var slutt, så ble det bestemt at alt skulle ned på grunn av jernmangel, så de bare tok alt av maskar i støkket og sendte fram. Ja, noe av det ble jo... Det er jo synd, for det er jo klart ingenting igjen. Nei, ja, noe ble jo videre til forsvaret, men de ble jo... Gå bort der mens jeg er muligheten, da. Flygingen er ikke jeg noe glad i. Skal bare gå kjapt her. Der er det på sikt. Brua da, var det dum.
bilder ute. Det er noe du ikke har sett på den før nå. Han er jo lav. Der er en regelbar kommando bunker. Så vi går rundt her. Kjapt. Strøm. Oi faen. Rundt. Der er det rundt. Nå bytter jeg batteri når jeg kommer ned til bilen. Sånn, da tenker jeg ferdig. Ferdig. Ja, der går den jaggemar tunnelen ned. Nå er vi ferdig. Følg med videre. Det er noe som ligner på bunker. Hvor ble det av Arne nå? Ja, det er opp der vi var i stad. Nei, ok. Stangen ser som den er rasende nesten. Jævla langt ut! Før du liksom begynner å bli aktivt opp her. Der ja. Høft! Ja. Jeg måtte bare se på de andre anleggene der borte, for det hvordan så ut. Jeg kjente igjen fra en annen YouTube-video, skjønner du? Ja, da var det samme, eller? Hæ? Var det samme? Ja, det var det samme, han der tyskeren, jeg vet ikke. Nei, ja. Det var kjekk. Ja. Sånn ser det ut som en oppblåsbar dokker som henger der. Nei, det er litt sjukt. Nå skal ikke du gi deg en pose! Ja. Ja, men ja, det er bare for å holde den oppe. Ja, det er for å holde den oppe, så holder han sikkert ikke så gammel ting her. Her, her. Der er det godt kabel her oppe. Ja, bunnen her nede. Ja, men det der er jo sånne helsedokker. Ja, ja, og så er det sangen stenger av. Da skal du sikkert sykle og bli sliten, og så skal du begynne å pumpe. Da skal du kjenne hjertet ditt selv, eller på pumpen. Ja. Play staying alive.
Det går bra, var lite grann yngete. Ja, det trygt. Det gode kameraet dine, skavle, vinna. Ja, det gikk rundt der, ja. Så gikk vi opp der, og så var det... Der ser du, jeg vet ikke om det er et treverk, det. Det har vært noen planker her på siden, og så har jeg hengt på noen sånne kabelbokser og sånt her. Ja, det er en sånn kontrollboks her. Ja, så er det greit, det har vært. Ja, det har vært noe der nede, tenker jeg. Bunker, ja. Den var spesiell. Den var sånn der seksving, liksom. Fuks, fukser du. Her er noen gammel kabel. Fra andre verdenskrig. Han har vært et tjekke som har vært her i Italien. Den var kablen der. Og der har det resten av de som kommer ut i kabel. Så da slår blitzen. Sånn er den tom. Jeg kom for strøm akkurat, men jeg fikk bytte batteri. Vi har sett på en første verdenskrig bunker, som er norsk. Det er en ammunisjonsbunker fra krigen. Der er det en løpegrav. Se på som i nærheten av den broa som vi kjørte over i sted. Ja. Og så er det den bunken som jeg snakket om. De to skal være over. Ja, vi kan ikke trylle. Nei, men det er hva det er. Ja, men i fall, for den er veldig stor, vet du. Ja. Så jækken, så der har de hatt form og nettopp foran inngangen nå. Ja. Så det kan jeg gjøre neste gang, at jeg tar en runde, altså jeg rakk dessverre ikke å gjøre det. Ja, så slapp av, hallo, at du har kommet i den servicen du er ute i. Det er respekt nok i massevis. Men jeg tar og sjekker neste gang, skal jeg prøve å få avklart helt nøyaktig hvor. Kan du se, her kan du se nå, den steinhaven der, den er der for at den skal skjule inngangen der. Ja, det er også for oss, når den kommer ut, så har den muligheten for å gripe til. Ja, det er dekning. Det er det jeg tenkte på, til våren enda. Og hvis ikke du får, ja, jeg vet ikke hvem som har stengt inn, det er sikkert enten noen lokale, eller så er det kommunen som har gjort det. Ja. Men hvis ikke du har fått tillatelse av kommunen til å gå inn her, og hvis det er stengt, så blir det vanskelig. Men, det er Espen først da. Ja, det er enda enklere, vi kan ta med vinkelkuttet på batteri, ja. Så er det gjort på fem minutter. Ja, så er det gjort. Ja, men jeg skal ta og sjekke litt de andre inngangene også, se om det er de andre som har... Men jeg tror nok at de har nok sperret, fordi vi ikke har folk inn den ene veien, vet du, for at det da... Ja. Men det var et flott anlegg, det var et flott anlegg. Totalt er det fire sånne inngangspartier, så det er en god sjanse for de andre å åpne, men det er litt mer, altså er litt mer klart. Ja, klokka går, nei da, vi tar det en annen forslag. Vi kan gå ned her, for her er det ikke så bratt. Sånn, nå tar jeg bare å... Slå på lyset. Da går den rundt i en U den da, eller? Ja, den går rundt i en U. Med en sånn liten U avstikker inn med en sånn større U. Ja. Så bare se her. Jeg tok en faen feil bilde nå. De seriebildene tar jo 14 år. Jeg begynner på utsida, så jeg får tatt bildet ut. Før vi kommer ut på nedsida, der er bildet der nede. Kommer vi ut der nede? Ja. Ok, så må jeg sjekke. Den døra sitter litt, ja.
kommer nå når den her. Nå ser jeg at det er sånn, og så nå tar jeg den heller sånn, så jeg får sett. Det er ikke lett nykta vidvinkel på en måte. Det tar meg et annet kamera etterpå da. Se. Der er du sluket. Hva er det for noe her? Ja, det er en traktor og traktorutstyr. Den er slått igjen, ja. Selvfølgelig klarte den ikke å ta bildet. Den er så festlig når folk hiver så mye dritt. Men der er det flere rom innom der. Ja, her inne er det. Mye insekter, ja. Se høyden på taket. Der er det godt noen kabel der. Ja, det er en 3 meter. Ja, 2,5-3 meter. Der er det murt igjen, ja. Eller mye, eller mye sånn. Det er ikke noe pent med den der lysflekken der, altså. Automatikk. Og så er vel et dekningsrom der. Vidvinkel neste gang, altså. Ja, jeg har fått en kompletterende innsiktsøyrighet med mange eksterne. Nå skal de gjøre, i stedet for å bruke betong, så har de brukt treverk, vet du, og de råtene er jo vekk på kort tid. Ja, men døra her har blitt skikkelig angripet og rust. Det er originalmålet, så ser du gummilisten her, oppe her, sånn. Ja, den har vært kastet. Ja, for det har vært sånn gummipakning her. Ja. Sikk der alle de insektene. Uff. Jeg er ikke noe glad i de her krypa der. Se her, her igjen da. Men det er ikke sammen med grillen, er det ikke det? Inngangen om du. Jeg tror den bare stengt, ja. Den er litt krongelig til å komme seg ut. Nei, jeg kan bare gå og snu og gå tilbake igjen, da. Åh, faen, her var det sølet. Hæ? Der var det sølet, ja.
Så har jeg fått en telefon av noe slag? Ja, telefonen eller strømkabel. Åh, faen. Jeg tror jeg gjør det å gå rundt inn. Basser i søla, det tror jeg på. Det blir ikke mye blid av meg noen annen dag. Hæ? Nei, det ikke noe annet. Så er det søledriten. Sånn at døra bare ned den der fjellhallen vi var på i Arendal, måtte jeg. Ja. Så vi slengte rett på bakken. Dette har vært mannskapsrommet. Det måtte ha vært det, for det her var veldig godt beskyttet med de steinene. Gammel motorsykkel. Jeg kan ta et bilde. Så Arne, der har du nytt prosjekt. Nå får du noe lia. Langpanne. Vi må legge den. Så. Den luka der, den er knust. Ja, det er nesten gjort på alle her vinduet. Pøbler. Ja. Der er det noen motorer her. Ja, jeg kan bare gå ut og snubler over ting. Skru av lyset. Der har det vært telefonen i gang. Det er samme som har stilt og skravert noen navn inn. Det var det anlegget. Får du den døra igjen? Nei, bare den rystet fast. Ja. Skal bare gå. Det finns några fjällande knappar. Det finns en sand. Vi går ner av här. Det är ett skyteskål oppe där. Här ser du utruströret. Det är hemma här nu. Der nede i kroken er utgangen. Han bygde sikkert som en bod. Finne postkassen, Antis. Skal prøve å få ringt den. Sen kan vi sette på det til våren. Jeg er sikker på jobben de er. Slutter man litt her, er det sikkert. Så ikke går noen sted. Faen er svært. Pass ikke. Oppå der er det noe her da. Nå har den sikker på jobb. Det er postkassen der nede. Jeg tar bare en bilde av det navnet. Så kan jeg få tilgås til våren. I stedet for å få nekta. Jeg satte på det i hvert fall. Ja, nå har vi stått hjemme der da. Jeg tar det litt så godt her mens han er inne på apoteket, han skulle ha sånn og hente smertestillen hans for ryggen, og han han har vel det på resepten igjen hjemme, men saken er det at da fikk jeg ikke sett så veldig mye da, med tanke på
ikke bare med tanke på dagslys og den tida vi hadde, ikke minst ryggen og formen til han Arne da, og så har du det med den der rush-trafikken som er ute nå, den er jo allerede i gang. Det blir ikke noe bedre enn det over tid, så. Så da er det, da blir det jo en tur litt senere en gang. Da tar vi heller en tur til våren, men da fikk jeg tatt litt av det nå, så tar vi resten av og Møvik. Det er så stort, det blir så mye. Og det ene av de andre anleggene der, de var faktisk stengt. Sveisa råpningene på. Og så er det et annet med privat eiendom som også har et stort sånn fjellhall som jeg må få kontakt med, så jeg kan høre med om jeg kan få muligheten til våren og stikke innom der. Vi får bare se videre på videoen og se hva du synes om den. Hva skal jeg hjem nå? Ha det.